Takk for din godhet og nåde. Hjelp oss å høre fra deg, Hellige Ånd. Fra ordet, la det bli levende i dag. I Jesu navn. Amen. Amen. Veldig ofte så ber jeg sånn og bunner mest for meg selv, men det er alltid bra å be, vet du, for da setter man fokus. Men jeg tenker ofte når jeg skal tale til mer enn én, det er at jeg må stole på at den Hellige Ånd syr det sammen sånn at det blir noe for deg. Og jeg har fått noen tilbakemeldinger av og til. Noen sier til meg at det du sa da, vet du, og så sa jeg det ikke. Jeg sa det ikke sånn som de hørte det. Og det synes jeg er litt tøft, fordi at Bibelen sier at ingen skal behøve å lære sin landsmann å si kjenn Herren, for dere skal alle kjenne Herren fra den minste og til den største. Som betyr at det er den Hellige Ånd som lærer oss. Så du kan høre at hvis du hører, nå snakker jeg ikke om å høre stemmer, men at du får en oppfatning av hva som blir sagt, og så er det faktisk ikke det som fysisk blir sagt, men da er det å høre Guds stemme. Da hører du Guds stemme, tenker jeg. For da spesialtilpasser Gud budskapet akkurat for deg. Og det opplevde jeg skjedde noe med meg når jeg oppdaget det som vi forkynner her i huset, Nådens evangelium. Jeg var på tur til Afrika, jeg og to kompiser, og vi gravde etter gull, helt fysisk faktisk. Det var veldig, veldig, veldig moro for eventyrlysten. Men jeg oppdaget gull i Bibelen, jeg oppdaget at Gud talte til meg og sa at du er tilgitt. Ja, det har jeg visst. Men fortid, nåtid og i all fremtid. Og der og da forsvant frykten min for døden. Der forsvant frykten min for at, tenk om det klikker for meg, jeg blir gammel, eller jeg begynner å ruse meg og drive meg mye rart da. Så kanskje jeg mister frelsen liksom. Den lå der og murra i underbevisstheten min. Fordi jeg trodde tidligere, da jeg var sånn 12 år, så kom jeg til tro på Jesus og gikk fram på et teltmøte. For da var det sånn, mer sånn da, kom fram, came from here liksom, og bøy deg, og det gjorde jeg på det møtet, og det skjedde noe, men så, jeg fikk liksom aldri helt tak i hva dette var for noe. Men jeg merket virkelig at året gikk, livet ble vanskelig, og så forlot jeg Gud. Han forlot jo ikke meg, det var jeg som forlot han. Og det har jeg jo skjønt etterpå. For jeg gikk jo egentlig og snakket litt med han sånn i det skjulte da. Spesielt hvis de hadde det litt tøft og vanskelig. Så pratet jeg med Gud og Jesus og ja da. Men jeg tenkte at nå var jeg borte fra Gud. Og så når jeg kom tilbake, når jeg var 25 år og fikk en opplevelse av den Hellige Ånd da. Da skjønte jeg at han lever. Men så begynte jeg på det kjøret som jeg så veldig mange andre kristne dreier meg også, og prøve å plise og tilfredsstille en lang Gud. For innerst inne så lå det en frykt fra tenk om jeg ikke lykkes, tenk om jeg mister igjen. Og da blir det jo 7 ganger vanskeligere igjen. For jeg hadde hørt det, vet du, sånn rar undervisning om at hvis du da faller fra, så blir det 7 ganger vanskeligere å komme tilbake til Gud. Og jeg hadde allerede falt ifra en gang, og jeg er ganske god i matte, så tenkte jeg, hvis jeg nå faller fra enda en gang, da blir det 7 ganger 7, det blir 49 ganger vanskeligere. Skjønner du hvordan vi har skrudd sammen noen ganger? Og det er flaut å si det, men sånn tenkte jeg. Så mye løgner kan vi få opp i huet. Men sånn er det ikke. Jeg ble helt løst ifra det da jeg var på denne gullgraverturen. Og Gud viste meg at du er tilgitt. Fortida di, nåtida og i all framtid. Og for noen så er det en liten skremmende tanke, for man er liksom litt utrygg på seg selv. For hva kan jeg finne på da? Hvis det ikke er noen konsekvens for meg. Hvis jeg havner ut og lever i sus og dus, for å si det sånn da. Men greia er at den nåden gjør oss sånn at den former hjertet vårt. Den danner hjertet vårt på en annen måte. Og det er egentlig det som er selve helliggjørelsen da. Og helliggjørelse, det er et sånn skummelt ord for noen. For da tenker man at da må jeg begynne å ta meg sammen, jeg må begynne å skjerpe meg, jeg må begynne å bli sånn og sånn. Men greia er at det er nåden som opptukter oss, det er nåden som trener hjertet vårt. Og det står at den vender sinnet vårt
til Gud. Den oppøver meg sånn at jeg begynner å tenke som Gud. Og det er nydelig, skjønner du. Det er derfor vi må være litt sånn nøye på hva vi hører. Og derfor så tenker jeg at når jeg får tale til hjertet ditt, så vil den hellige ånd bare si deg det som er bra, vet du. Så selv om jeg sier noe som du er kanskje ikke enig i, så er ikke det så farlig. For den hellige ånd, han skal bevisstgjøre hjertet ditt, sinnet ditt, på hva som er sannheten. Og sannheten er Jesus. Ok, det var innledningen. 1. Korinterbrev 2,16 så sier det sånn. For hvem har kjent Herrens sinn, altså tanke og følelser, så han kunne lære ham, men vi har Kristi sinn. Og bare den uttalelsen fra Paulus at vi har Guds tanker, da, den er ganske fin. Fordi Bibelen sier jo det at vi er nye skapninger. Vi er født på nytt, og så skal vi akte alt det gamle som borte, og så skal vi se oss som nye skapninger. Og en ny skapning er jo en som aldri har levd før. Så når vi kommer inn i den tankegangen der sånn, så kan man tenke sånn at det er litt trening. Vi trenger å trene oss litt på å rette blikket mot det som er der oppe. Og derfor så tar jeg med Matteus 6,33 også. Vi hadde en samling her i går hvor jeg også delte litt om det. Men der står det, søk først Guds rike og hans rettferdighet, så skal du få alt andre i tillegg. Og da har jo Jesus pratet om, du trenger ikke å bekymre deg for hverdagen, og hva du skal spise, og hva du skal drikke, hva du skal kle deg med, og så videre sånn. Og det er lett å si til oss som bor i Norge, men når jeg preker det her i Afrika og India, hvor de ikke har nåla i veggen, da. Så ja, det er lett for deg å si, tenker de da. Men det står, søk først Guds rike. Så hele oppmuntringen fra Jesus her er at vi skal få blikket bort ifra det jordiske, og så skal vi få blikket på hvem Jesus er, hva han sier om oss. Og det sier jo Paulus, at vi er nye skapninger. Så det er det jeg skal prate litt om i dag. Det er at vi søker Guds rike, og det er, jeg tror det er lettere enn det vi er klar over. Du må først starte med å akseptere en sannhet. Og det er en sannhet som sier at du er helt ny. Så i dag kan være den første dagen på resten av ditt liv. Vi sier en gang til. I dag kan være første dagen på det nye livet ditt. Ja, men jeg har vært frelst hele livet. Ja, men nå snakker vi om hvordan du tenker. Nå snakker vi om hvordan Gud tenker. Hvordan tenker du i forhold til Gud? Jeg vet at jeg vokste opp, og så tok jeg med meg en del arv fra forfedrene. Spesielt foreldrene mine da, og andre rundt meg. En lærerinne som sa noe til meg, kanskje som såra meg. Det sitter i meg enda. Og det var ikke vondt ment fra hun. Men det kan være som en pil som har satt seg fast i sjela, da, i sinnet vårt. Og så ligger det som en løgn og plager resten av livet. En annen hendelse var at jeg skadet meg. Jeg datt ned og slo hodet mitt skikkelig. Ja, det kan vi skjønne, tenker du. Men greia var at det var faktisk så alvorlig at jeg var lam i halve ansiktet i et halvt år. Klarte ikke å blunke. Foreldrene mine måtte sitte vakt og dryppe øyet mitt, sånn at ikke det skulle tørke ut. Så jeg var skikkelig skadet. Jeg hadde hodeplager til jeg var i tenåra. Så kan si at jeg vokste det av meg, da. Men det skjedde noe likevel. Det skjedde noe med sjela mi når jeg datt ned. Og det satte seg i sinnet mitt. Det satte seg, som vi sier, som en sår i sjelen. Og når vi prater om sinnet, da, så er jo det følelsene våre, tankelivet vårt. Det er, vi blir alle påvirket av ting som skjer rundt oss. Det kan også være at vi får det via foreldre, folk rundt oss, skolevesen. Er det noen som har sett på den der hver gang vi møtes med Matoma? Jeg visste ikke at han hadde blitt mobba veldig mye som liten, da. Man blir jo litt sånn, wow, og så er du der du er nå. Men det er tøft at de tør å fortelle sånne historier, altså. Hvordan man har måttet fighte med seg selv, da. Men Bibelens budskap er jo fantastisk. Tenk at vi er nye.
Tenk at vi er nye skapninger, og at det går an å sette en strek. Det går faktisk an. Jeg tror også det er viktig å gå og snakke med folk. Og vi har diakoner her i kirka, ikke sant? Og gå og snakke litt med Roy og Brita. Og du skjønner det at det er bra å tørre å åpne seg litt. Men det er allikevel en høyere sannhet om at vi er satt fri. Og jeg skal lese fra 1. Johannes brev 4,18 også. Det er ingen frykt i kjærligheten, men den fullkomne kjærligheten, den driver frykten ut. For frykten har straffen i seg, men den som frykter er ikke gjort fullkommen i kjærligheten. Og jeg opplevde bare sånn at jeg ble satt fri fra frykt da. Den frykten for at jeg en dag skal dø, hva skjer da? Har jeg levd livet mitt bra nok liksom? Så jeg hadde spist av et tre som heter kunnskapens tre. For det er to trær, det er to verdenssystemer. Det ene er kunnskapens tre, som gir kunnskap om godt og vondt. Og så har du et annet tre, som heter livets tre, som er Jesus selv. Og det er Jesus livet, som vi har på innsida da. Å trene seg til å høre på den stemmen. For du vet at du kan høre, du kan bestemme deg for hva du vil høre. Ja, hva mener du? Jo, hvis du setter på en radio der, og så setter du på en like, altså samme lyd fra en annen radio der, så kan du prøve å holde takten på begge. Det er ikke så lett. Da kan du bli litt forvirret, vet du. Men har du merket at du kan styre sinnet ditt og oppmerksomheten mot en av delene? Har du merket det? Du sitter part i et selskap også, og så sitter du og hører på noen som sitter ganske tett innpå deg, men så er det noen andre bortafor som du hører bruddstykker av hva de snakker om, og du synes det er mye mer spennende. På et eller annet vis så klarer du faktisk å fange opp det som blir sagt, hvis du retter fokuset den veien. Har du tenkt på det? Og sånn er det også litt med å, hvilken stemmer er du lar prege livet ditt da? Hva er det som er viktig å få tak i? Og vi vet jo at Gud, han har bare gode tanker for oss. Jeg trodde ikke det før. Jeg trodde at jeg fikk etter som jeg var god, eller hvis jeg var god, ja, men da fikk jeg som fortjent. Hvis jeg var ond eller gjorde dumme ting, ja, men da som du reder, sånn skal du ligge, liksom. Fordi du har gjort noe dumt nå, da må du regne med noe straff, da må du regne med det, ikke sant? Men greia er at det er et verdenssystem. Det er kunnskapens tre. Og kunnskapens tre som Adam fikk beskjed om å ikke spise av, men som var veldig forlokkende. Det viste de egentlig bare deres mangler. For djevelen, slangen, sa, hvis dere spiser av det treet, så skal dere bli som Gud. Og da skal dere forstå alle ting. Nei, men Gud har sagt at vi skal dø hvis vi spiser av det treet. Nei, slapp av, sier djevelen. De visste ikke at det var djevelen en ond makt som talte til dem, men de gikk i en dialog, eller Eva, helt i starten, begynte å føre en samtale med denne makten som hun ikke visste var ond. Så det var disse løgnene som denne herre, dette systemet, han prøvde å lokke henne bort ifra livets tre, prøvde å lokke henne bort ifra faderhjertet, fra kjærligheten og til dette kunnskapens tre da. Og denne kunnskapens tre, det er ikke noe annet enn verdens system. Det er sånn hele verden er bygd opp av. Mens vi, det står om at vi er et annerledes folk. Ja, nå er alle sånn per definisjon med i frelsesplan til Gud. Og når han står opp fra de døde, så står egentlig alle opp. Det er bare at mange går rundt og har bind for øya og dekke over hjertet. Og det er faktisk litt alvorlig. Og det er jobben vår, da, hvis vi kan si det sånn, hjelpe folk bort. Få bort det sløret fra øya deres. Sånn at de blir frelst, sånn at de kommer hjem til Gud, sånn at de får fellesskap med Faderen igjen. Men i basic da, så er det disse to trærne som vi må lære å identifisere. Lære å skille mellom da. Kunnskapens tre, som gir kunnskap om godt og vondt. Men du skjønner at da var det ikke noe vondt enda. Det var ikke noe vondt i verden på den tiden. For alt var godt.
Så når Gud hadde skapt verden og alt som var i den, så så han at alt var godt. Så det var der det startet med det onde. For da begynte mennesket å trekke seg bort fra Gud, akkurat som jeg gjorde når jeg var 15 år. Jeg trakk meg bort ifra Gud. Har du tenkt på det noen ganger, at hvis du møter et menneske som du, jeg tar et tenkt tilfelle, la oss si at du har lånt 1000 lapp av noen, da. Og så har ikke fått betalt tilbake, og så har du ikke råd, og så prøver man å gå litt omveier og prøve å slippe unna, da. Og hver gang du treffer dette mennesket, så føler du at det mennesket har noe mot deg, og så blir det verre og verre og verre. Til slutt så liksom prøver du bare å unngå det mennesket totalt. Altså man bare blir fanget i sin egen verden, da, på grunn av hva man tenker. Mens greia er at det er Gud, han gikk etter Adam og Eva, men de gikk og gjemte seg. Så kommer Jesus mange tusen år senere, og så står han opp fra de døde. Og jeg skal lese fra 1. Peter 1,3, så står det sånn. Lovet være Gud, vår Herre Jesus Kristi far, han som etter sin rike miskunn, har gjenfødt oss. Nå må du holde deg fast. Han har gjenfødt oss til et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Det står ikke her at den som tror og bekjenner Jesus, han blir gjenfødt. Nå snakker jeg om noe som har skjedd. La meg lese det en gang til, bare for å sette det skikkelig på spissen. Okay? Lovet være vår Herre Jesu Kristi far, han som etter sin rike miskunn har gjenfødt oss til et levende håp ved, si ved, ved hva du trodde og sa, det kommer senere. Nå snakker jeg om fundamentet. Han som har gjenfødt oss til et levende håp, ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Du vet, jeg kjenner mange mennesker som tror på Jesus, at han har levd en gang. Men når du kommer til det poenget, om han sto opp fra de døde, der går skjæringspunktet veldig ofte. Altså det å tro Jesu Kristi oppstandelse fra de døde, det er det som skiller faktisk på om troen har våknet. Jeg tror at det ligger der latent i alle mennesker. Det tror jeg, men det må våkne. Du må få bort dekket over hjertet, eller foran øya. Da begynner du å se. Da kommer lyset på. Dette skjedde. Vi sier det sånn at når Jesus dør på korset og står opp igjen, så frelste han hele verden. Men hva betyr egentlig det? Når Jesus står opp fra de døde, så skjer det en ny skapelse. En ny skapelse, det vil si en new creation. Altså, da skaper Gud et nytt univers. Men det er et usynlig univers. Det har jeg tidligere kalt for troens univers. Da kom noe som aldri hadde vært før. Og det kalles også for troen. Det var en gammeltestamentlig tro, men nå snakker jeg om en nytestamentlig verden som ikke har vært før. Og jeg har ikke tid til å gå inn i Galaterbrevet og forklare forskjellen på gammeltestamentlig troen og den nytestamentlige troen. Men det står at før troen kom, så var vi slaver under tuktemesteren. Vi var slaver under loven. Og da tenker mange, jeg har ikke vært under loven. Nei, men vi har alle vært under det der verdenssystem som kalles kunnskapens tre. Kunnskapens tre som viste oss forskjell på godt og vondt. Det har vi alle vært under. Så når Jesus står opp fra de døde, så skapes det noe helt nytt. Da skapes noe som heter i ham. Og du skal ikke lese veldig mye Paulus' brev før det står om i ham, i ham, i ham, i ham, i Kristus Jesus, i Jesus Kristus, i ham, i ham, i ham. Jeg vet ikke hvor mange ganger det står. Så må du huske på at vi er alle utvalgt fra før verdens grunnvoll ble lagt. I ham. Og jeg kjenner folk som mener at noen er utvalgt, og andre ikke er utvalgt. Og det er noe ordentlig sprøyt. Fordi, sånn som jeg leser i Bibelen, så er alle utvalgt i ham. Men vi må samarbeide med det. Det er noe med det å bøye sitt hjerte. Det er noe med det å akseptere det. Og hvis du hører sannheten, så sier Bibelen at sannheten skal sette fri.
Jeg opplevde når jeg kom ut av frykt, det var nesten som å bli frelst en gang til, altså. Jeg ble jo herlig frelst da jeg var 12 år. Da skjønte jeg at Jesus levde, jeg trodde på oppstandelsen. Men jeg hadde enda ikke møtt den hellige ånd på den måten som jeg gjorde da jeg var 25 år. Men i ham handler om at Jesus er den nye skapelsen. Jeg skal tale om et vers. Og det er i apostlenes gjerninger. Så bruker litt tid der. For det Paulus, han var rykket bort inn i himmelen, inn i paradis, står det. Som jeg tror er, hvis jeg kunne åpne døra for det her sånn, så har vi sett inn i det, den dimensjonen. Jeg tror ikke det bare er liksom kjempelangt unna. Jeg tror det er rett ved. Jeg tror det er også inni hjertet ditt, i din ånd, så er det, der bobler det over av liv, skjønner du. Der har du allerede fått evig glede. Der er det ingen tårer. Der er det ingen nød. Der er det ingen mangler. Der er kroppen din fullkommen til og med. Jeg sier jo sånn, jeg har jern og plater i ryggen. Jeg hadde ikke tid til å vente lenger. Og jeg, det var et eller annet som gjorde, hvorfor blir jeg ikke helbredet? Nei, det av og til så vet jeg ikke. Andre ganger så skjer det. Har ikke peiling. Men jeg vet det at det, sånn i det åndelige, hvis du kunne sett deg selv i det åndelige her nå da, så hadde du vært 30 år og still good looking, vet du. Ja, du har fortsatt det altså. Men du skjønner, det er liksom den perfekte alderen vår, tenker jeg da. Det er derfor jeg ikke føler meg stort eldre. Fordi at vi er i det åndelige, så er vi nye skapninger i Kristus. Der er vi perfekt. Har du kappet deg armen? Ja, men da har du to armer i det åndelige mennesket som det er da. Og noe av utfordringen for mennesker er å få kontakt med sin ånd. Og det gjorde jeg da jeg var 25 år. Da åpnet slusen seg, og det bare føltes som det bare vella fram. Som det står, fra ditt indre skal det strømme strømmer av levende vann. Og jeg følte meg som født på ny igjen. Men la oss hoppe inn her da. Paulus, han går rundt i Aten, og så kikker han rundt på disse religiøse atenerne, og driver og ser på noen sånne gudestatuer og sånn, så kommer han til en status som står «Til en fremmed Gud», står det på den. Og så møter han disse menneskene. Og da hopper jeg inn her og skal lese noen vers. Dette er en bibeltime, det skjønner du sikkert. «For da jeg gikk omkring og så på helligdommene deres, fant jeg også et alter med denne innskriften til en ukjent Gud. En som dere altså tilber uten å kjenne, sier han. Han forkynner jeg dere. Gud som gjorde verden og alt som er i den. Han bor ikke i templer gjort med hender, siden han er herre over himmel og jord. Han kan heller ikke tjenes av menneskehender, som om han trengte noe, siden han selv gir alle liv og pust og alle ting. Han har gjort hvert folkeslag av ett blod, og latt dem bo over hele jorden, og har fastsatt deres forutsbestemte tider og grenser for deres bosteder, for at de skulle søke Herren. Så det er et eller annet at Gud vil at vi skal søke ham. Søk først Guds rike. Søk først de prinsippene her. Søk først hans rettferdighet. Så får vi alt det andre. Så det handler om å få øya opp for denne nye verden. Få øya opp for den nye skapningen, for hvem du egentlig er. Så skal du få merke at ting raser av. Ja, det høres som en quick fix. Jeg sier ikke at det er det, men av og til så er det det. For meg, jeg ble løst fra frykt sånn. Og så sier jeg ikke at jeg kan være redd for ting og ting. Det er ikke det, men den der dødsfrykten som hadde plaget meg, som hadde knuget meg som liten. Helt fra jeg var 8 år husker jeg den dødsfrykten tok meg. For jeg var i en begravelse, jeg kom fra vært i begravelse i dag også. Det var bare fint. Men da husker jeg det kom en dødsangst over meg, som plaget meg mange, mange år. En frykt for døden. Ok. Det kan skje sånn. Så fortsetter han. Han har satt disse stedene, grensene, landets områder og så videre sånn, for at de skulle søke Herren, i håp om at de kunne famle seg fram til han, og finne han, selv om han ikke er langt borte fra en eneste en av oss. Jeg har jo hatt den følelsen jeg har vært i disse her, India, Pakistan, det virker som de er så langt borte fra den guden jeg kjenner da. Men det står her at de er ikke langt borte, for Gud er allesteds nærværende, 24-7. Han er der. Og så kommer det i vers 28. Hør nå. For
i ham, sier Paulus. For i ham er det vi lever og beveger oss og er til. Tenk deg nå at det rommet her er den nye skapningen. Dette er det nye skapeverket som skjedde da Jesus stod opp fra de døde. Og her kan vi gå rundt, vet du, bevege oss rundt omkring og være til. Ikke sant? Men det går an å ha lyset på eller av, alt ettersom. Det går an å høre på feil lyder. Det går an å høre på feil stemmer. Du har to stemmer i verden. Det ene er kunnskapens tre, det andre er livets tre. Det er to systemer, to helt vidt forskjellige systemer. Selv om det er noe godt i kunnskapens tre, så er det også ondt. Men godt og vondt, det er en menneskelig tanke som vi alle har, men i Kristus så er det bare godt. I ham, i livets tre, det er den du er. Du er i han. Du er en del av han. Du går og beveger deg inn i ham. Så nå snakker jeg om livets tre, så snakker jeg om i ham som et rom. Som egentlig hele verden er skapt inn i. Det er bare at vi går rundt med bind for øya. Vi går rundt med dekke foran hjertet. Av forskjellige årsaker. Og det ene grunnen til at vi har dette her dekke hjertet, Det er dekka til, da. Det er på grunn av denne verdens system. Det er på grunn av den måten vi tenker på. Det er den måten vi er skapt inn i denne verden på. Adam er vi alle slekt med. Jeg sitter med svogeren min i dag, som er slektsgransker. Og han fant masse hyggelige ting. Kona mi er slekt med både presidenter og diverse sånn, da. Så det er hyggelig, da. Men greia er at vi alle er i slekt, visste du det? Hvis vi går langt nok tilbake, så er vi alle i slekt. Og vi kommer alle fra Adam. Så det vil si at vi alle er vært preget under kunnskapens tre. Så forteller oss forskjellen på rett og galt. Og da tenker du, ja, det er noe galt med det. Nei, nettopp. Det er det som er hele problemet. Ja, men. Men livets tre, det er Kristus. Det er hans sinn vi har fått. Det er hans tankegang og faktisk også følelser. Det vil si at hvis du tør i dag å bestemme deg, du tør i dag for å ta en beslutning, jeg er i ham, og jeg er en ny skapning. Jeg kan faktisk sette en strek for alt det gamle. Og så kan du begynne å identifisere deg med den Gud sier at du er. Han sier at du er vakker. Han sier at du er hans øyensten. Han sier at du er en ny skapning. Han sier at han ikke lenger kommer dine synder i hu. Han husker ikke. Han er ikke dum, skjønner du. Det er ikke derfor han ikke husker. Nei, det er mer det at han er Gud. Han kan alt. Så han ser dem ikke lenger. Fordi han har sendt sin sønn for å fjerne all synd fra fødsel til død. Fra du kom inn i denne verden til den dagen du går i grava, hvis du er her så lenge. Kanskje Jesus kommer for det, vet du. Hva vet jeg. Men greia er at alt det der, det er ikke et issue for Gud. Det har blitt et issue for religion og for mennesker å peke på rett galt. Mens i Kristus så finnes det bare godt. I ham. Der er det bare lyst. Der er det ikke noe mørke. Der er det ikke noe løgn. Det er bare sannhet. Det er ganske kraftig. Og jeg sier ikke at vi er løst fra alt enhver tid, men greia er at det starter et sted. Når jeg skjønte at jeg er som han er i denne verden. Den er ganske stor og tung og svelge. Tenk at vi er som han er nå. Altså nå snakker jeg om Jesus. Når Jesus dro opp og satte seg ved Faderens høyre hånd, så sier Johans brev at vi er som han er nå. Ja, det kan du dra lenger på landet med. Fordi at vi kjenner oss så godt selv. Ikke sant? Men hvis du kunne tenke at du begynner et nytt liv i dag, da. La oss si at du blir født her og nå. Da har du jo bare fremtiden foran deg. Du slipper å dra med deg masse groms fra fortiden. Nå snakker jeg om den ultimate sannheten, ikke sant? Jeg tror at det å starte der, det blir som å starte. Se for deg New York nå.
Se for deg at alle tårna er nede. Altså, det er bare grønne sletter, ikke sant? Det var den første starten for New York. Og det, da ser du sola kommer opp i horisonten, og den er fin, ikke sant? Det lyser på deg, og du kjenner varmen, og du ser lyset. Men så begynner det å poppe opp sånne husfjell, og så bør det bli flere og flere av dem. Dette kalles tankebygninger. Det står om at vi skal rive ned alt stort og stolt som reiser seg mot kunnskapen om hva da? Om Gud. Og det skjer ved forkynnelsens dårskap. Det å høre ordet forkynt, det å høre om Jesus, det gjør at disse høyblokkene kommer ned. For når du går midt inn i New York, så er det masse skygger der, selv om det er høylys dag, selv om sola står høyt på himmelen, så kan det virke som det er skygger midt inne i byen. Kanskje kjenne på varmen. Men greia er at sola forsvinner når alle disse tankebygningene reiser seg rundt oss, og spesielt inn i huet. Jeg husker vi hadde en gutt oppe på senteret, som nå har vi hadde lovsangen der på rehab-senteret, der var jeg og Rutta jobbet der også. Så jeg at han satt og svetta seg fælt under lovsangen. Han var så stressa. Og så sier han, du må være med å synge. Syng med det nebbet da. Nei, jeg kan ikke synge. Kan ikke synge, sier jeg. Men her synger alle med det nebbet du har, sier jeg. Lån litt av det da. Nei, jeg kan ikke synge, sier han. Ja, men hvem har fortalt deg det? For det var jo det Gud sa til Adam og Eva. Hvem har sagt at dere er nakne? Har dere spist av det treet? Så måtte de innrømme, ja, det var det de hadde gjort. Så jeg sier til denne gutten, hvem har fortalt deg at du ikke kan synge? Hvem er det som har proppet deg full av denne løgnens tanke? Nei, så innrømte han til slutt, det var en lærerinne som hadde sagt det til han. For de hadde hatt et sånt kor da, og skulle fremføre noe på en eller annen avslutning. Og der hadde han stått og breka som en sau da ute. Og så fikk han høre at du kan ikke synge, du må bare slutte å synge. Han var i stemmeskifte. Jeg har hørt gutter når du er med stemmeskifte. Det går høyt og lavt. Så siden da så hadde han aldri synget en sang. Han. Så vi fikk legge hendene på han og løste den fra det. Og han ble etter hvert en lovsangsleder. Spiller og synger i dag. Han har fin stemme også. Dere kjenner han. Ja. Han har vært her i menigheten også. Lykkelig kristen i dag. Men du vet, det var noen som hadde sagt dette til han, og så trodde han den løgnen. Du kan ikke synge. Det er bare en enkel sak. Men så mye det kan gjøre med deg da. Den løgnen som jeg trodde fra djevelen, det var at faren min ikke var glad i meg. Fordi, det blir for langt å fortelle, men det skjedde et eller annet når jeg datt ned fra den låven. Og da fikk jeg en løgntanke om at faren min ikke var glad i meg. Og den fulgte meg til jeg var 35 år. Fordi han tok noen valg som jeg ikke skjønte. Ikke sant? Men så fikk jeg en opplevelse av å se Jesus. Jeg så ikke Jesus. Jeg lukte øya, satt bare og ba. Og så var det i en terapitime sammen med noen andre. Vi satt bare og ba, og så skulle vi dele litt fra hjertet alle sammen. Og så kom denne her, det innhentet meg, gang på gang da. Og så var det det at jeg datt ned der og følte meg avvist og så videre sånn. Og da lokket jeg øya. Og så sier han karen som ber, se rundt deg i bilen. For han bar meg ut i bilen, og der lå jeg bevisstløs. Og våkna jeg plutselig med masse smerter i hodet. Og jeg var helt alene. Og jeg kjente på, det var kaldt, og det var litt mørkt. Og jeg liksom følte meg veldig alene da. Men så så jeg meg rundt i bilen. Og så fikk jeg se Jesus. Mens jeg hadde øya igjen da. For du vet at du har to sett med øyer, ikke sant? Visste du det? Du visste ikke det? Du har hjertets øyer også. Du ser med ditt indre. Hvis du lukker øya nå, alle sammen. Prøv å lukke øya. Og så sier jeg, prøv å se for deg nå et stille vann. Og så ser du en båt ut på det vannet. Så kan du åpne øya igjen. Var det noen som så det? Eller var det noen som ikke så det? Det er ikke alle som klarer å koble veldig fort.
Men greia er at vi ser ting for vårt indre. Og det er ikke verre enn det å se i ånden. Nå skal vi snart be sammen, vi skal ha fellesskap, vi får noen ganger bilder til hverandre. Og så driver vi og trener på dette, hvordan det her faktisk kan være med å oppmuntre hverandre. Fordi det er veldig sterkt når en annen person får et bilde eller en hilsen til deg, som kan hjelpe deg, som kan løfte deg opp. Og det er vi veldig vant med her nede. Så det å se med ditt indre øye. Prøv nå også å se for deg at når Jesus står opp fra de døde, så skaper han en ny skapning som er helt perfekt. Han står opp fra de døde, så er det det. Hver gang du leser om i ham, så handler det om at der er alt fullkomment. Men dette er et, jeg har kalt det troens univers også. Men det er også at det, når vi åpner øya inni denne dimensjonen, da er vi både løst fra det ene og det andre. Jeg ble løst da jeg så Jesus få mitt indre i den bilen. Og det var så mye følelser og så mye greier som slapp taket der og da. Bare ved at vi ba en bønn, bare ved at det var noe som leda litt i denne samtalen. Så når Paulus sier her, for i ham er det vi lever og beveger oss. Og da kan jeg stille det spørsmålet, er det der du beveger deg? Er det der du til enhver tid er? Jeg er ikke der til enhver tid. Helt ærlig. Jeg må stadig søke Guds rike. Jeg må, hvis dagene er travle, hvis ikke jeg kommer i gang og får blikket på han, så er det for sent klokka 12. Altså. Da har jeg allerede, da er jeg så langt inn i det jeg driver med den dagen, så ber jeg noen sånne, takk Jesus, og takk for at du er med meg og hjelper meg nå. Absolutt. For vi ber jo, vi lever jo i den dimensjonen. Men det er noe godt med det. Og bare fokusere. Begynne å høre på rett kanal. En radio der, en radio der. Hvem er det du hører på? Jo, hør på den stemmen som sier at du er perfekt. Du er en ny skapning i Kristus Jesus. Alt er bra med deg. Du er vakker. Du er pen. Ja, det visste jeg, sa noen. Mens andre tenkte, nei, jeg ser jo ikke ut. Ja, men du skjønner, hvem har fortalt deg at du ikke ser ut? For når Gud ser på sine barn, hvordan er det med dine egne barn? De er vakre. Det er sønnene og døtrene dine som er de vakreste i verden, vet du. Er det ikke sånn? Jo, det er jo det. Og du skjønner, det er akkurat, hva er det vi ser? Vi skal se med våre åndelige øyer. Og Paulus prøver å få det her fram da, i sine brev. Forstå hvor hellig, ren og rettferdig du er til enhver tid. Så når vi snubler bort i dette gamle systemet da, og forteller dumme ting om oss selv, hvis jeg for eksempel kommer jeg ikke på noe feil jeg gjorde, tenkte jeg så heldig jeg er da. Prøvde å komme på noe sånn hverdagslig liksom, da. Ja, men hvis jeg gjør et eller annet og jeg slår meg, eller jeg, et eller annet som jeg stresser med, og så velver jo da. Hvis jeg stresser for mye og jeg velver mjølka da, for eksempel, eller noe detter ned, og så er det bare helt kaos, jeg stresser. I stedet for å irritere meg og kalle meg selv, åh, idiot, er det mulig å være så dum? Så har jeg begynt å le. Jeg har trent meg opp til å le. Jo verre det er, jo høyere le jeg. Men det er bare noe jeg har trent meg opp til, er det sant? Og jo verre det er, da ler jeg i 2 minutter noen ganger. Jeg ler og ler og ler og ler og ler, mens jeg driver kanel for eksempel. Jeg bruker kanel i kaffen da. Og noen ganger så går den der kanelboksen i gulvet. Jeg skal bare ha noen sånne dråper oppe på kremen, ikke sant? Og du vet, det er sånn, det er verre enn støv, altså. Da har du jobben, når du skal vaske kjøkkenet for kanel. Har du prøvd det noen gang? Da ler jeg mens jeg vasker. Altså, flink du er. Nei, men jeg har bare trent opp til det, i stedet for at ny feil følger, da. For det opplevde før, hvis jeg stresset for mye, eller hele dagen kunne blitt ødelagt av en liten feil på morgenen. Så dette er bare praktisk, helt enkelt. Det er i ham vi lever og beveger oss og er til. Og dette sier jo Paulus til folk som er avgudsdyrkere. De er ikke frelst, de tror ikke på Jesus. Og så spoler jeg litt ned på grunn av tida, så kommer han helt ned til, for han har fastsatt en dag da han skal dømme verden i rettferdighet ved den mannen som han har innsatt. Han har gitt alle grunnlag for å tro dette, ved å oppreise ham fra de døde.
Hør hva som skjer. Og da de hørte om oppstandelsen fra de døde, så spottet noen. Mens andre sa, vi vil gjerne høre deg tale om dette en annen gang. Det er der skjæringspunktet kommer. Troen på oppstandelsen fra de døde. Hvorfor er oppstandelsen fra de døde så viktig? Jo, for det er der han skapte en ny verden. Der skapte han det som vi kan leve i nå. Og da snakker jeg ikke om liksom det vi ser med våre fysiske øyne. Vi kan juble og glede oss på innsiden. Det står at vi spiller og leker for Herren i våre hjerter. Hvordan gjør vi det da? Det å trene seg opp på det indre bildet. Hva ser du for deg? Hvordan tenker du om deg selv? Klarer du å tenke motsatt av det du tror om deg selv? Fordi Bibelen sier det. At du er hellig. Du er ren. Du er rettferdig. Du duger. Du er akkurat sånn som Gud har skapt deg. Og jeg vil legge til med både feil og mangler, og så vil han hjelpe deg ut av dine feil og snublerier, eller hva det nå måtte være. For det er Guds nåde. Det står det, de som tar imot Guds overstrømmende nåde, og rettferdighetens gave, de hersker som konger i livet ved det ene mennesket Jesus Kristus. Det å herske i livet, det handler om å ha koll på hverdagen, det handler om å ha kontroll på det du vil ha kontroll på. Ikke for å ha kontroll, men rett og slett det å herske over enhver situasjon som kommer. Og mangler som møter oss. Noen trenger kanskje å høre det. Man mangler noe. Men du skjønner, hvis du har kommet inn i hans rike, du er hans barn, du er hans sønn, du er hans datter, da har du det du trenger. Og det er vi tilbake til Matteus 6,33. Hvis du mangler noen ting her i livet, hvis du mangler penger, du mangler klær, du mangler kjæreste, du mangler mann, kone, og så videre sånn, søk først Guds rike. Det å se at du har kommet inn i et åpent landskap, der ligger alt klart. Helbredelsen din ligger der. Jeg trenger det, for jeg skal ut og fly nå på lørdag. Så jeg trenger en liten sånn healing nå. Ja, hva trenger du healing fra? Nei, men du kan fortelle etterpå. Det er ikke så alvorlig. Så du skjønner, men det ligger der. Det ligger i den usynlige verden. Men den er ikke så usynlig for oss som tror. Fordi vi har åndelige øyne. Vi kan lokke øya. Og så kan vi se. Halvt minutt. Første gangen jeg opplevde at virkelig kunnskapsord og sånne type ting begynte å flyte livet mitt for fullt. Jeg har opplevd det til tid og annen. Jeg lå rett og slett og fantaserte. Jeg dagdrømte. Jeg er en dagdrømmer. Jeg drev med den der jeg spilte fotball og drømte at jeg skåret mål hele tiden. Jeg jublet. Jeg var spiss og ving, ikke sant? Og så ble det et annet mål. Men så lå jeg sånn og dagdrømte. Jeg var på møte, vet du. Jeg lå bare slappa i senga. Og så drev jeg og så meg selv. Har du dagdrømt sånn noen gang? Selv når du kjører bil, så plutselig så driver du og tenker på natt, og så plutselig så har du kjørt 2 mil. Husker ikke at du kjørte de 2 mila en gang. Er ikke det rart? Det er for at vi lever et indre liv samtidig, et usynlig liv. Så jeg lå og drømte at jeg fikk kunnskapsord til folk, midt i et møte. Og mens jeg drev der og talte ut kunnskapsord, så kom Guds kraft over meg hit. Sånn skikkelig, jeg ble fylt av den hellige ånd. Og så tenkte jeg, men i alle dager, det er jo ingen som jeg kan be for her. Men det var at jeg fikk kontakt med kraften. Jeg fikk kontakt med mitt indre, med det himmelske. Det ligger der klart for oss alle sammen. Alle nådegaver ligger klare. Og så bruker du det du får tro for, og det skal vi gjøre etterpå. Fikk du noe ut av det? Tusen takk for meg. Gud.